Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og det har vært en minst sagt hendelserik uke. Jeg selv ble fra tirsdag permittert på grunn av nedstengninger her i Drammen. Og som alle vet så jo treningssenter i Oslo, Drammen, Bergen, litt andre steder også nedstengt, så det er mange nå innenfor NM som har litt av en utfordring å finne seg et gym som fortsatt er åpent. Altså, det er mye reising på noen, tenker jeg. Så det er bare å krysse fingrene at ikke alt blir nedstengt da. Og det er jo sagt nå at det skal være frem til 1. desember, men jeg tviler sterkt. Jeg tviler veldig sterkt. I hvert fall, jeg er som sagt permittert, men jeg får i hvert fall brukt tiden veldig fornuftig. Vi har jo kjøpt ny leilighet, og her er da full opppussing. Det er maling, og det er... Å, herregud. Så jeg har å gjøre, tro meg. Det her er omtrent første gangen jeg setter meg ned i dag. Det var i gang klokka 6 i dag tidlig. Så det er nok å gjøre. Og sen jeg finner ut det at det å finne en farge sammen med sin kone, det er ikke bare. For vi menn, jeg regner med at alle menn ser likt som meg. Jeg har liksom mine 8 farger, eller 16, eller hva det nå er. Litt som gamle Commodore 64, der var det 8 farger. Mens kvinnfolk, de har typ et fargespekter som er på typ 300 millioner farger. Jeg mener, for meg så er vitt, men for en dame så er vit, den er da i 500 forskjellige nyanser. Så, men for å gjøre en lang historie kort, så jeg har egentlig vært enig i det meste, men ja. Nå har vi i hvert fall fått kjøpt farge, og jeg er i gang og maler. Så det kommer til å bli veldig bra. Sen er det en annen litt kjedelig ting å fortelle. Jeg fikk svar på MR i dag. Og jeg har vært skikkelig plaget med skuldre. Så jeg tok en MR i går. Fikk faktisk svar i dag. Bank i bordet. Gikk veldig fort. Og det viste seg at jeg har da rift i 2 scener. Det er scener til supraspinatus, og så var det en til som jeg ikke husker hva det var. Pluss at jeg har en skikkelig skade på labrum, hvilket mest sannsynlig kreves operasjon på. Så nå blir jeg da henvist til en ortoped som skal se på dette. Og det er jo da minimalt med trening, for det er jo veldig begrenset hva jeg klarer å gjøre. Pressøvelser er helt utelukket. Men som sagt, nå er gymmen stengt, så jeg får jo uansett ikke trent. Så det kommer ganske beleilig. Og jeg har også slitt med knæra, for jeg hadde forkalkninger i knæra. Og der har jeg tatt noe trykkbølge en gang. Og etter første behandling så var det, i 2 dager så var det helt fint. Så har det kommet tilbake litt smerter, men ikke i nærheten mot hva det har vært. Så med 3-4 behandlinger til, så har jeg fullt tro på at det kommer bli bra. Så da kanskje til og med jeg kan begynne å kjøre litt tung knebøy igjen. Og det gleder jeg meg til. Anyways, vinner av forrige ukes giveaway av en slik Big 100 bar cashew karamellsjokolade fra Proteinfabrikken, min kjære sponsor, takk til dere. Det ble Elin, også kjent som IronMum88 på Instagram. Gratulerer til deg, du vil bli kontaktet på melding. Og vi kjører selvfølgelig en giveaway også i dag, så om du har lyst til å vinne en eske med 15 bars, så går du på Spotify eller Apple Podcast. Du finner frem denne episoden, og så deler du den i storyen din på Instagram,
så taggar du i form _no, du taggar proteinfabriken _no och så taggar du mig Andreas _iform.no. NM, nu är det bara en vecka igen och alla kryssar i fingrarna att det ska genomföras. Fylkeslegen i Eidsvoll kommun sa senast igår var det väl jag fick info om är fortsatt det är fortsatt OK från han men det kommer ju då vara otroligt stränga restriktioner. Jag kommer för exempel inte kunna löpa runt och ta mina backstage intervjuer och såna ting så mest sannolikt kommer det inte bli någon intervju i det hela tatt. Jag kommer sitta pent på plats och streama hela konkurrensen som det du ser på i form.no. Vi kommer också ta bilder från hela konkurrensen, skickligt bra bilder. Men då att alla som är till stede på stävne blir tilldelt sina zoner så att säga då. Och där må man hålla sig under hela dagen. Det blir inte någon farting ut och in eller fram och tillbaka. Det kommer vara otroligt stränga regler. Så men det må ju till för att få genomföra för det hade varit otroligt skipt hvis det nå igen hade blivit stilt in då. Det var det. Dagens gäst kräver egentligen eller ja, för de flesta i vart fall så kräver inte han någon större presentation. Han är en person som jag personligen ser upp väldigt till. Han är ett stort förebilde både när det kommer till träning och vad han får till där och men också i ellers i livet. Han är framgångsrik inte bara framgångsrik med träningen men också framgångsrik väldigt framgångsrik på andra måter. En vecka sedan idag så klarte han fan med och vinna VM i bygging 55-59 år. Och det var väl sjätte gången han var med i VM nå, och nå tog han det sönder mig. Så vi ska snacka med han lite om upplevelserna runt det, förberedelser, vad han har gjort anledes, för han var i sitt livs bästa form. Vi kommer också snacka lite om det att sätta sig mål. Ja, i tillägg till massa andra ting. Så idag är gästen ingen mindre än Knut Øynes. Då säger jag välkommen till Knut Øynes. Ja, tack Andreas. Tack. Du, jag hade en liten kort, eller jag fortalte lite kort om dig. De flesta är i Norge vet ju, eller som är i fitness- och byggemiljö vet ju väldigt gott vem du är. Men för de som inte vet vem du är, om du bara kunde fortelle kort om dig själv, vad du driver med och... Ja. Nej, så kan jag säga sånt. Jag har ju drivit med idrott hela livet mitt, det har jag, men jag började med kroppsbygging först när jag var 40 år. Konkurrerade min första konkurrens som 40-åring och nu är jag 55 och har varit med i 6 VM, så detta var mitt sjätte VM nu som jag då lyckas i. Eller så driver jag, har 4 barn och driver med eiendom som då är jobben min och leje ut lägenheter. Det är det jag jobbar med och det är det jag håller på med och så håller vi en sån jävn och fin kontinuitet i träningen och det har jag gjort i säkert 20 år ja. Absolut och längre än det och egentligen. Mm. Och i år så traff du verkligen formen. Det är liksom allting klaffade så bra det kunde och du vann fan med VM. Du är världens mäster. Ja, fy fader, det var helt sinnsykt. Det var ja, alltså det var är ju blod och tårar som ligger bak och när du då får den guldmedaljen så känner du den gott. Det var det är på något sätt varit ett mål. Ikke uoppnåelig, men det har jo liksom ja, det var stort og det var uventet på en måte, ja, absolutt, og da blir det enda bedre følelse etterpå. Jeg har jobbet så hardt jeg kan selvfølgelig, og det var stort, Andreas, det skal jeg love deg. Ja, det tror jeg. Jeg har vært i 6 VM, og det beste jeg har er tredjeplass. Det som var morsomt, synes jeg, var at jeg var jo faktisk altså i fjor, jeg var jo med i VM i fjor, og da var jeg bedre enn jeg var i 2017.
Og så klarer jeg faktisk å komme mye bedre nå. Jeg tror, altså det er litt sånn nesten dumt å si det, men jeg mener fader meg, det her er det beste jeg har vært, for jeg var så rippet til beinet, og altså mye bedre egentlig enn alle bilder viser. Jeg var helt clean stein hard, og det er det du vinner konkurranse på, ikke det trykket med blodårene og sånn som man kanskje kan tro når man ser på bilder og sånn. Ja. Som jag sa till dig då för konkurrensen, jag har aldrig sett dig i så god form som du själv säger. Du var ripped to the bone, alltså. Det var som en slöja fisk. Ja. Det som är så farligt med såna ting, och jag hade heldigvis ganska mycket erfaring och jag har varit egentligen helt alene om det här. Jag har inte haft någon som har hjälpt mig med något som helst ut det här hemma, och de har poserat lite på köket och hur har på något sätt varit bli och full av energi och hjälpa mig sån psykiskt på den måten, men så det var jo veldig mange som sa til meg så når det var 2-3 uker igjen, fy fader og bra du er nå, og nå er du klar, og nå trenger du ikke å gå an noe mer, og dette her er perfekt og sånn. Men så jeg meg selv i speilet, da var det vel en 15-16 dager igjen, så tenkte jeg, faen, de vet ikke hva de prater om. Jeg begynner å ta meg lure selv, ikke sant? Så legger du ut bilder på Instagram, og du får det riktig lys på det, og så ser du jævlig bra ut, og blodårene bare står ut, men jeg skjønte selv 2 uker før at faen, jeg har jo rett og slett ikke gått hardt nok, og så gikk jeg på noe jævlig de siste 14 dagene. Jeg har noen sånne tegn på kroppen, jeg skal ha et høl inn her mellom skulder, biceps og triceps, og det hadde jeg ikke. Jeg hadde mye blodåre, men jeg hadde ikke det hølet, og når jeg ikke har det hølet der, så har jeg ikke de hølene jeg skal ha i ryggen. Og så jeg gikk på, og jeg kjørte på med lange kardioøkter, og jeg kutta helt ned til 120 gram ris, og jeg var faen så sliten og sulten at det var helt jævlig, men det funka, altså, det funka. Da kom jeg droppa 2,5 kilo til på de siste 12 dagene, da, og så hadde jeg på en måte 2 dager til å fylle meg litt opp igjen, så da var formen der, og jeg så det selv. Det som jeg ble så nervøs for der nede, er at konkurransen var ut på ettermiddagen, og jeg har jo hatt flere ganger som jeg har vært våkna kjempeform på konkurransdagen, og så ender jeg opp i relativt mye dårligere form å komme på ettermiddagen, men det gjorde jeg ikke noe. Nå klarte jeg, hadde jeg oppskriften på hvordan jeg skulle holde formen utover kvelden, og det funket. Hva gjorde du annerledes nå da? Drakk mer vann. Ikke sant? Ja, det er ofte at man går for hardt, sånn at man blir bare, til slutt så blir man bare så sliten og flat. Så du kan si at jeg pisset på et litermål, og så drakk jeg tilsvarende. Så det var i den formen jeg var på morgenen, og så jeg akkurat hvor mye jeg pisset, og så drakk jeg akkurat like mye, så jeg drakk mer enn en halv liter fra morgenen til jeg sto på scenen. Men jeg drakk, altså jeg veide på en måte akkurat det samme som jeg våkna på, som jeg gikk på scenen på. Jeg liksom drakk og tisset like mye, og det tror jeg var jævla lurt. Ja. Kuttet du salt og sånne ting, eller? Eller beholdt du det? Ikke salt, det. Jeg gjorde ikke det. Nei, det tror jeg er veldig lurt. Jaktet salt, sikkert ganske lenge, men jeg har målt saltet de siste 3 ukene. Jeg har kjørt 5 gram salt om dagen. Mm, ja. Hvert måltid samme. 1 pose salt fra McDonald's på hvert måltid. Ja. Hva veide du inn på i forhold til tidligere år? Var du tyngre eller lettere? Nei, altså jeg veide inn litt lettere. Ikke så mye, men litt lettere. Jeg har jo, ja, så jeg veide akkurat rett under 100 kilo på innveien, og det har jo vært sånn, som regel har vært liksom kunnet bestemme om jeg skal gå i pluss eller minus 100, bare med vanlighet, ikke før innveien, så jeg var under 100. Nå tenkte jeg ikke, nå hadde jeg ikke noe vekt sånn at jeg skulle inn noen klasse, for det var jo bare, det var ikke noe vektklasse. Mm. Alle var i Ja, ikke sant. Ja, men det er som du sier at form vinner konkurranser, er du i skikkelig god form, og har en bra fysikk selvfølgelig, så vinner du. Ja. Nei, det er det viktigste det, og det, altså du kan si at jeg tror vel kanskje at han filippineren, eller jeg kaller han for filippineren, men han var nederlender med filippinsk utseende, han hadde vel mulighet til å vinne hele dritten hvis han hadde vært, han var der jeg var 2 uker før, ja. Og det sa jeg til kameraten min, så sa jeg, jeg tror du hadde fått meg vinne hvis du hadde gått 2 uker til på diet, eller gått litt hardere. Mm. Jeg synes han hadde veldig fin fysikk, han hadde på en måte mer symmetriske, flotte magemuskler enn meg, og smal midje, men han manglet de siste 2 kiloene, og derfor så fikk han bare 4. plass. Mens han tyskeren som vant, han var jo like meg, og mye større, men han hadde jo noen andre mangler da. Ja, det stod som et kjøleskap. Ja, han var veldig god for mange år siden. Ja, han var god nå, for han var,
han var god og men ja, jeg var bedre. Men det var ikke det skilte ikke så veldig mye. Det gjorde ikke det. Så, har du sett poengene? Jeg vant med 2 poeng. Du vant med 2 poeng, ja. Ja. Ja, ikke sant. Og du trodde vel egentlig ikke at du ens hadde kommet til finale først? Ja, nei, altså, du kan si det var en helt fantastisk historisk dag da, fordi og jeg, bare for å si det, jeg tror faen meg det var derfor jeg vant. Det var derfor jeg vant, fordi var at jeg var jo i semifinalen, jeg tror vi var 12 stykker på scenen, og så var det masse sånn sammenligning. Jeg var ikke first call out på den semifinalen, og så plutselig så ble jeg dratt inn, bytta ut med noen i first call-outen, og så plutselig så bare sånn masse, vi hoppet opp på scenen i 40 minutter, var masse samlinger fram og tilbake på helt sånn usystematisk måte, så det var egentlig helt umulig å skjønne hvordan jeg lå han, ikke sant? Mm. Og så kom vi backstage, og så ventet vi cirka en halvtime, og så kommer det med lista på de som skal til finalen, så leser han opp den lista, og så hører ikke jeg nummeret mitt. Og så sier jeg til han, I'm 236, I'm in the final, så bare, please, liksom. Og så bare sier jeg, no, sit down. Og fy faen, jeg bare kjente, jeg bare datt sammen noe jævlig, og så tenkte jeg, fy faen, jeg kom ikke til finalen engang, hvor skal jeg faen forklare det her? Så jeg var satt, og så bare sitte, og bare pekte bort på en sånn jævla benk, og da satt jeg bort på den benken, skulle jeg si, underbuksa, og følte meg skikkelig dårlig, i hvert fall i 10 minutter, kanskje nesten et kvarter satt jeg der, og følte at jeg var ute, ikke sant? Og så jeg den begynte å gjøre seg klart å gå på finalen, og så var det liksom bare 5 stykker der, og så gikk jeg bort en gang til, så sa jeg, du, please, eller sånn, am I in the final? I'm 136. Og så da, yes, you're in the final. Liksom, det var så jævla stress, så da, yes, you're in the final, sa han da. Og da ble jeg så jævlig glad. Jeg ble så helt sånn sinnssykt glad, og det var sånn, fy faen, jeg er i finalen, liksom. Da var det bare helt sykt bra å være i finalen, ikke sant? Og så da spant jeg rundt der og filmet og intervjuet folk, og var helt gjerne i 5-10 minutter. Og så skulle vi på scenen, og da var jeg bare, altså jeg var så giret på meg selv, altså jeg har jo en sånn egen sånn der type ADHD, når jeg blir glad så tar jeg bare helt av liksom, og jeg var så blid, og jeg var folk som har sagt også, jeg strålte ut så mye sånn ekte glede da når jeg gikk inn på finalen, og jeg tror det kanskje var de 2 poengene, hvis du skjønner da. Yes. Og så sto jeg jo riktig og sånn, jeg synes kanskje han tyskeren, også, nå vet ikke jeg hvordan han tyskeren, men la oss si hva jeg har hørt andre siden, han var litt sånn, bare liksom, kan vi ikke bare bli ferdig så jeg kan få den gullmedaljen som jeg sikkert skal få liksom, mens jeg sto der og smilte og koset meg skikkelig. Og så fortsatte det jo da etterpå med, når jeg kom til premieutdelingen, så det var helt sykt, vet du, for da var jeg jo også glad selvfølgelig fortsatt for at jeg var i finalen, så leser vi opp, begynner vi på utdelingen på premiene på finalen, number 6 from Britain. Og da var jeg bare, yes, ok, jeg viste ingen, da bare smilte jeg sånn inni meg, ok, yes, I am in number 5 i hvert fall da. Og så kom number 5 from France, oh yes, I am number 4. Og så var det number 4 from the Netherlands, og da bare strakk jeg hendene i været, og bare, yeah. Og jeg faen meg på pallen, ikke sant, jeg var jo så fornøyd. Og så gikk det videre da, så number 3 from Sweden, og da var jeg begge hendene i været, da bare sto jeg sånn, da faen jeg har tatt andreplassen. Og så visste jeg jo det at tyskeren tok første, ikke sant? Det var noe som bare alle var sikre på. Og så sto jeg der da, og så kom liksom number 2, from Germany. Og da gjorde jeg ingenting, da bare sto jeg sånn da. Så sto jeg på han, og så så jeg bort på de andre, så bare liksom, hva skjer nå? Har han gjort noe feil nå? Og så går han tyskeren fram og får liksom sølvmedaljen sin, og ser sånn passe skuffa ut da. Og da bare plutselig så bare, da bare kjenner jeg bare tårer og glede og bare alt, det bare tar helt av liksom. Altså begynner får jeg premien og kommer, ja vi elsker, og tårene rant, og jeg var bare, faen jeg har ikke vært så glad siden datteren min ble født, etter at mora hadde ligget og presset i faen meg 48 timer og kom ut levende den ungen da. Det var nesten liksom samme følelsen, skjønner du? Ja, ja, ja. Ja, det var helt sykt. Det var fantastisk. Ja, det må jo... Det må jo overgå alle andre vinster du har hatt og gullmedaljer du har tatt. Det må jo være det absolutt beste av allting. Ja, og det er jo VM også, men pluss det at man, det var litt sånn uventet. Jeg reiste jo ned for å prøve å få pallen, og så sto jeg jo backstage der, og så la ut på Instagram story med at jeg var fornøyd hvis jeg fikk 5., og så får jeg faen meg 1., ikke sant? Det var jo helt sykt deilig. Ja, det var fantastisk. Mm.
Men just det du säger där med den utstrålingen som du hade i finalen. För som du sa, han tysken, han såg bara sur ut. Bara som att han kedade sig och vad gör jag här omtrent. Men du koste dig och det kan fint vara de två poängen alltså. Ja, jag tror lite. For det var jo jevnt. Det var ikke noe annet jeg vant overlegent. Det var veldig jevnt, og da skiller man de marginene mye. Og så fikk jeg også, og så var jeg fornøyd med friprogrammet mitt og sånn. Men der fikk vi faktisk tyskeren like høy, mange poeng som meg på friprogrammet. Nå har jeg egentlig aldri sett friprogrammet hans, så det var sikkert bra. Men det var, så det var ikke der jeg tok den. Jeg tok den på selve finalen, sammenligningene. Og jeg var jo akkurat, vi var jo akkurat samme form, for han ledet jo over meg etter forbedømningen, og så tok jeg den igjen i finalen. Og da var jo det på, det var noe litt at jeg ble litt oversett kanskje i den semifinalen også, men når de fikk først øya, og så var jeg blid og sånn, det har nok noe å si. Mm, helt klart. Hvor mange var dere i klassen totalt fra begynnelsen? 12. 12, ja. Mm. Jeg var veldig glad for, altså det 12, det har jo vært flere enn det før, men 12 var greit, 12 er bra, og det var 12... 6 veldig god, han er en Nick som han heter fra Britten, som ble nummer 6. Han var også grisehard forresten, men han var vel litt tynn i beina kanskje, så var det derfor han ikke kom høyere. Nei, så det var jo veldig høyt nivå på de 6, og også på 7 og 8, og så hadde du kanskje 9, 10, 11, 12 som var ikke så veldig bra, synes jeg. Men jeg var jo litt nervøs når vi reiste nedover at det skulle bli veldig få på grunn av korona og sånn, men det var jo akkurat som ingen andre i Norge brydde seg. For Norge hadde jo bare 2 nedover, mens de andre landene kom jo med 20 og 30 og 40. Fra Frankrike tror jeg de hadde 45 deltakere. Men de har ikke noen karantene når de kommer hjem. Ikke svensken heller, var rett hjem og rett på gymmet og rett på restaurant og sånn. Jeg har jo måttet sitte her og har ikke akkurat sitte og sette i veggen. Men altså, du skjønner, det er jo det som gjorde at ikke folk kunne dra, for de har jo ikke råd til å være borte fra jobben i 10 dager, ikke sant? Mm. Ikke sant. Hvordan var selve arrangementet? Var det store restriksjoner i forhold til korona, eller? det var helt sånn sinnssykt strengt i publikum. Foran scenen så satt jo Anna Vær og sånn. Og når jeg var inne der og prøvde å sitte og se på publikum, så hadde jeg skaffet meg en sånn svart maske som var litt sånn kul. Fordi jeg trodde, det var jo noe snakk om at vi måtte ha det på scenen, ikke sant? Den lov, så jeg ble kastet ut. Jeg måtte skaffe meg en annen maske for å gå ut der, og det var veldig, veldig strengt. Det var et par damer der som virkelig passet på der foran scenen. Backstage så var det sånn litt helt sånn, da vi fikk tanning og sånn, så måtte vi liksom stå med munnbind og litt sånn, når vi bevegde oss rundt langt bak der, så brukte vi i hvert fall de fleste munnbind, men ikke noe sånn, alle gjorde ikke det. Men når det kom, når vi skulle på scenen og vi varmet opp og sånn, så bare sklei det fullstendig ut. Det var bare helt crazy, og vi bare alle var jo liksom gira opp, og vi lånte strikker til hverandre, og gutta ønsket hverandre, tok hverandre i hånda, og klemte hverandre omtrent, stod og klina, og ønsket hverandre lykke til, liksom. Så, men bortsett fra det, så var det jo strengt i Spania. Men akkurat den der backstage oppvarming på scenen, så var det bare sånn at alt var bare helt glemt, liksom. Og det var så bra, det ble sånn at jeg tenkte ikke på det selv heller. Du ble så fokusert på det du skulle gjøre. Alle bare glemte det, og ingen sa noe. Ja. Når bestemte du deg egentlig for å satse på VM? Det gjorde jeg for et år siden. Ok, så planen har hele tiden vært å være med nå? Ja, men det var liksom sånn at vi vurderte å trekke seg litt på grunn av at det ble så mye usikkerhet da, når konkurransen i våre ble. Men jeg tenkte jeg kjører på uansett. Jeg var veldig innstillt på at det kom til å bli avlyst, for det, men jeg prøvde liksom å ikke tenke på det, og ikke være noe sånn, ikke noe usikker på målet, så jeg bare kjørte på. Men det som skjedde var jo det at når det var 7 uker igjen til VM, så trodde jo jeg egentlig at det var 12, eller det var egentlig 12, for husk på det, VM var satt opp i desember, 12 uker lenger frem i 10 enn det ble, og så jeg husker jeg var på sånn 40-årslag, da var det nøyaktig lørdag 40-årslag, 7 uker før VM, så sto jeg med pizzaen i hånda, og så fikk jeg melding inn, VM er flyttet til 7. november. Og så bare, fuck liksom. Og da hadde jo ikke jeg begynt på diet engang. Så da spiste jeg opp det pizzastykket, og så tok jeg det litt rolig, og så hadde jeg konfirmasjon hjemme med sønnen min her, dagen etterpå på søndagen. Og da holdt jeg jo igjen mer enn jeg hadde tenkt, og så kjørte jeg bondgass på mandagen da. Så jeg var jo ikke på diet mer enn i litt over 6 uker, vet du. Jeg hadde bare vært på diet i 6 uker og 2 dager, ja, når jeg reiste nedover. Å, herregud.
Men jeg så på det litt som når det skjedde, så tenkte jeg at jeg er såpass god form off-season at kanskje det var jo likt for alle, og kanskje jeg nesten hadde en fordel av det da, for da fikk jo de andre også dårlig tid, og jeg så vel for meg at jeg skulle klare det, og alle trodde jo at jeg var i form allerede til 4 uker, men det var jeg som sagt ikke. Jeg trengte hele tiden, hele veien inn for å komme i den formen som jeg var. Mm. Ja, du holder jo veldig god form hele året rundt, men har du holdt prøvd å holde litt ekstra god form det her året på grunn av at du visste at VM kommer liksom? Nei, egentlig ikke. Nei. Jeg har ikke vært noe bedre form i året enn jeg pleier, men jeg pleier å være sånn at jeg kan komme i form på tydeligvis 6 uker, men jeg pleier å starte, meningen var jo å starte 12 uker før egentlig. Mm. Det er jo på en måte en sånn regel som sier at hvis du, jo fortere du går ned i vekt da, jo tøffere diet så mister du mer muskler. Man mister jo muskler på alle dieter, og hvis man har en veldig rask diet så kan enda man miste mer muskler enn hvis man har en lengre diet. Så, og det tror jeg kanskje stemmer som om jeg mistet noe mer eller mindre, og det vet jeg ikke, men i hvert fall så er det derfor jeg pleier å ta det veldig sånn forsiktig, men nå måtte jeg gå rett inn på litt sånn tøffere kalorier da. Mm. Hvor lavt lå du, vet du det? Ja, altså jeg var i hvert fall på 2000 på slutten der, under 2000. Å fy faen, det er lite mat. Det er lite mat, så vanligvis så begynner jeg dieten på over 4000 kalorier, men nå var jeg liksom rett ned på 3,5 liksom en gang, og så kutta jeg helt ned mot 2000 på de siste 14 dagene. Og da var jeg sliten, jeg hadde jo en sånn episode som jeg måtte bli hentet, for jeg ikke klarte å komme meg hjem fra kardiøkta. Det er helt sinnssykt, altså fy fader, da var jeg sliten. Det var vel 10 dager før VM, da ute og gikk, så jeg gikk fra huset her, og så gikk jeg opp på en sånn topp på en sånn utsiktspunkt. Brukte cirka neste snau time opp til den toppen, og så skulle jeg gå hjem igjen, og da bruker jeg litt kortere tid for det er mer nedoverbakke. Og da hadde jeg stått opp klokka 6:30 på morgenen, så var jeg sånn halvveis på vei hjem, og da på akkurat sånn jeg plutselig møtte en vegg. Jeg klarte nesten ikke å bevege meg, så ringte jeg klokka 8, så ringte jeg til Martin, du må komme og hente meg, sa jeg. Jeg klarer ikke å gå lenger. Og så kjørte ut til parkeringen, og så ringte jeg at noen kom til parkeringen, så hvor er du liksom? Ja, nei. Og da, jeg klarte nesten ikke å gå. Så jeg bare nesten sa at du må komme og hjelpe meg å gå ned den siste bakken her. For da gikk jeg liksom på, enten så, hvis jeg bøyde knærne, så datte jeg liksom nedover i knærne. Og så måtte jeg holde meg på sånne stive bein de siste 200 meter for å klare å komme meg ned på parkeringen. Og så kom jeg ned på parkeringen, og så kjørte jeg hjem da. Men det som jeg skjønte på en måte, altså jeg var jo veldig nedkjørt og sliten, men det som var greit at jeg sto opp klokka 6:30, og så drakk jeg ikke noe vann. Sånn at det var veldig dumt, jeg hadde ikke med meg noe vann, og så jeg gikk tom på vann, og da blir det akkurat som å møte en vegg. Og når jeg kom hjem her og begynte å lage havregrøten min og sånn, så var jeg så sliten og jævlig at jeg trodde jeg skulle dabbe. Jeg sto ved kjøkkenbenken, og da hadde jeg akkurat lagt ut et sånn litt sånn teit innlegg, holdt jeg på å si, på Instagram. Jeg hadde skrivet sånn, people have been predicting my death for 35 years, but here I am still, ikke sant, in trying to be my best, eller et eller annet sånn piss. Og så sto jeg, så tenkte jeg, faen, så la jeg det på Instagram, og så nå der var jeg, så tenkte jeg, nå der var jeg. Det er et eller annet alvorlig gærent her, nå kommer jeg til å døve, tenkte jeg. Og så gikk Martin i dusjen, og da gikk jeg inn i skapet, og der fant jeg noen bamsemoms, og så bare trøkket jeg på. Det eneste måten jeg kan overleve på nå er å få meg noe sukker, og så trekkte jeg inn på det. Men det tok lang tid. Jeg tok over en time før jeg sånn kom meg sånn noenlunde, og det tok 2 til 3 timer før jeg var sånn tilbake til sånn vanlig dietsliten på en måte. Det var heftig, altså. Bortsett fra den bamsemomsen, hadde du noen flere sånn utskeielser i løpet av de 6 ukene på dietet? Det var eneste gangen jeg på en måte sprakk, og så har jeg også sånn den fire, eller blir det også, blir det onsdag, torsdag, 3 dager jeg skal på scenen, da. Så har jeg en sånn høy dag som jeg fyller meg opp litt, og det gjorde jeg også nå, og da røykte jeg ned 2 sjokolader pluss 2 hamburgere og 300 gram ris og sånn, da var jeg oppe på over 4000 kalorier, men det er på en måte en planlagt greie. Ja. Den streit hele hverdag. Jeg kjører 1 kilo kjøtt, og så begynner jeg på 300 gram ris på dieten, og så kutter jeg nedover. På slutten så spiste jeg 120 gram ris bare. Og da kjenner jeg det gnage, liksom. Da jeg kan liksom kjenne at, ok, jeg har blitt såpass erfaring at jeg klarer jo nesten å kjenne hvor jeg skal ligge for å gå nedover. Og så følger jeg med på vekta da, hver dag. Jeg har liksom sånn vektmål på en måte. Mm. Men kjører du
du kjører egentlig en veldig basic diet. Det er liksom ris og kjøtt og havregryn. Det er liksom ikke noen andre... Nei, og så grønnsaker. Jeg har spist mer grønnsaker i år enn jeg pleier. Ok. Jeg har fått en sånn jævla fin måte å lage grønnsaker på, som Martha har lært meg, der jeg kjører sånn natren på grønnsakene. Du får sånn søtningssmak på det. Det er jævla godt. Jeg kjører... Det som hovedteorien min, da, for å ta det veldig enkelt, er at, og det den, jeg jobber jo på sånt legekontor og slanke folk generelt også, alle mulige, og det jeg bruker stammeteorien, altså frokost er fett, protein og karbohydrater. Og så spiser jeg, i løpet av hele dagen så har jeg 4 måltider da, etter frokost, som jeg spiser bare ren protein og karbo, og helt 100% ikke noe fett i hele tatt. Og så siste måltid da, som blir da, med 6. måltid mitt, før jeg legger meg, da er det bare proteiner og fett, og ikke noe karbo. Ja. Og det er litt det er greia hele veien. Og så er det den bolken 19, som jeg begynner på 300 gram ris, det er der jeg kutter. Det er der jeg kutter. Ellers er det andre ting jeg står likt hele veien. Mm. Og så jeg gikk ned fra 100 til 60 gram havregrøt, også på slutten der. Når jeg kjørte hardt de siste 14 dagene, da gikk jeg ned, det blir jo på en måte å gå ned 40% på havregryn fra 100 til 60 gram. Mm. Greier du å sove på nettene da, helt på slutten? Nei, jeg sover dårlig. Ja. Det er fordi det blir så mye tissing, og det er jo det som er ulempen med det der opplegget som jeg kjører med null karb på kvelden, for det blir så mye tissing på natta. Ja. Og så er det mye, så det er det som ødelegger søvnen. Mm, veldig mye. Ja. Og der man blir sliten av det også. Og jeg er sliten ennå. Jeg har faktisk sånn, det er helt vanlig at jeg pleier å være veldig sånn sliten. Altså jeg har nå er jeg sånn litt sånn veldig sånn masse energi, åh, det er så deilig å ha masse mat i kroppen, og så plutselig så blir jeg bare Så det er et eller annet, og så, sånn som jeg var og kjørte bil litt nå i stad, og da er det sånn at jeg holdt på å sovne bak rattet liksom. Selv om jeg har sovet godt i natt, sånn noglunde, våkner litt tidlig, men det er et eller annet, altså man er sliten etter det, de ukene som man har hatt det sånn tøft og sovet for lite, og alt har vært veldig slitsomt, og så kommer det en sånn sånn i Spania, så sov jeg også litt dårlig, men da var jeg så, liksom, så høy på meg selv, eller høy på det som hadde skjedd, at da merker du ikke at du er sliten, men nå merker jeg at jeg er veldig sliten innimellom, det gjør jeg. Ja. Da kan jeg sovne litt sånn 5 minutter på sofaen, og jeg sovnet ikke akkurat 5 minutter i bilen, men jeg tror jeg sovnet et halvt sekund i bilen, så det var farlig. Det var veldig bra, da var jeg litt sånn, da må jeg ringe en kamerat for å sitte og snakke i telefon, for ikke å sovne når jeg kjører i bilen, sånn. Ja. Hva blir det nå da? Blir det NM nå om en uke eller? Ja, det er jo det som er meningen. Ja. Det er jo bare en uke til det nå. Men har du holdt dieten nå denne uke, eller har du bare spist masse? Ja, jeg har holdt dieten. Ja, jeg skjeia ut litt der nede, og så skjeia jeg ut her. Jeg kom jo hjem natt til mandag, og så har jeg spist. Ja, men jeg er ganske flink til å holde igjen, så jeg har full kontroll. Jeg er i form nå på en måte er å kjøre meg ned, sånn at jeg er helt skrapet ned på nå blir det jo onsdag, for jeg skal på scenen på lørdag, og så spiser jeg meg litt opp igjen på onsdag, og så går jeg lavt torsdag, og så konkurrerer på lørdag. Ja. Men da er det kun, da blir NM siste konkurransen i år da? Ja. Jeg drev vel snakket litt om Arnold Classic og sånn, men det er jo en del usikkerhetsmomenter rundt den konkurransen også, så vidt jeg har skjønt, pluss at det ser ikke ut som Marte kan få vært med på den heller, på grunn av, for da man kommer hjem fra Arnold Classic den 12. desember, nei 13. desember, og så er det 10 dager karantene, og da er det jo 23. desember, og så skal hun opp til Trondheim og hente sønnen sin, som skal være her på julaften og hele den juleuka. Så da måtte hun, da kunne omtrent, hun skal jo egentlig reise oppover til Trondheim 20. desember eller noe. Så da blir jo det, skjærer det seg på henne, og det blir jo veldig vanskelig å kutte ut det. Og så, jeg tror ikke jeg gidder å reise ned til Arnold Classic alene nå. Nå vet jeg ikke hvordan, klart hvis det blir et landslag med mange morsomme folk som skal nedover og sånn, så er jo det fristende selvfølgelig. Men jeg gidder ikke å reise ned dit alene, sånn som jeg gjorde nå. Herregud, jeg var helt alene om alt, liksom. Jeg lå og så på Gardermoen alene. Jeg måtte... Jeg gjorde alt selv, ikke sant? Og det var jo en jævla vellykket tur, og fikk jo snakket med de andre og sånn, men svensker og nederlender hadde jeg mye kontakt med og sånn, men
skulle gjerne hatt et sånt landslag rundt meg. Det er jo morsommere det, det gjør mer en sånn helhet i det. Ja, hvordan var det å være alene om allting med oppvarming før og ja, alt egentligen? Det er mer ordentlig å ha noen som passer på, ikke minst det man passer på når du skal på scenen da. Ja, det er jo, det blir hele tiden, så må du fly og passe på det selv. Nå var det sånn at svenskene skulle passe på det, men jeg stolte ikke helt på dem, selv om de var veldig søte og hyggelige mot meg, og de passet egentlig på, men nå var det sånn at det faktisk en av deres egne deltakere kom for sent og fikk ikke vært med. Du har kanskje hørt om det? Ja, ja. Sånn at man må liksom passe litt på selv, tror jeg. Så ikke, ellers så plutselig så... Det er jo helt tragisk, ikke sant, hvis du ikke får vært med. Ja, ja, og så... Nei, det er morsommere å være, som det er å være et team nedover. Og det er klart at det var jo litt ekstra vanskelig på en måte sånn på hotell og sånn, å bli kjent med folk når alle flyr rundt med munnbind, ikke sant? Og du føler liksom ikke at du kan bare slenge deg ned ved bordet til noen andre heller, for det er jo på en måte i utgangspunktet ikke lov. Nå ble det jo litt at vi gjorde det allikevel, men du ser jo den at det er jo greit å ha et fast team da, sånn når man er på en sånn reise, det er klart. Ja, helt klart. Helt klart. For å gå tilbake litt i tid, du sa du konkurrerte første gangen når du var 40, ikke sant? Du debuterte da. Debutering i 2005, ja. Var det noe du hadde tenkt på lenge, eller var det bare en ting som du heiv deg på? Nei, altså, du kan si at jeg trente på en måte, type, skal jeg kalle det bodybuilding eller noe sånt nå, når jeg var tidlig i 20-årene. Jeg var litt opptatt av trening og opptatt av å prøve å bygge muskler og sånn, men så datt jeg jo ut og over på friidrett, og så var jeg med på bobkjøring, og også vært med på roing og sånn. Og så, men alltid hatt liksom vekttrening i bånd, og så var det, vi var vel fire gutter da, som er samme, født samme år som meg, som skulle ha en sånn fotokonkurranse sommeren som vi ble 40 år. Det var sånn det begynte, vi liksom avtalte det året før, at nå neste år blir vi 40, da skal vi ha en sånn fotokonkurranse oss imellom. Jeg husker ikke hva premien skulle være, men det endte jo selvfølgelig opp med at alle trakk seg, men som du vet, Andreas, jeg trekker meg aldri inn at jeg skal... har det målet, så da sto jeg for den. Så jeg var ganske bra form den sommeren i juni for å ha vært med på den fotokonkurransen som jeg da endte opp på alene. Og så var det vel egentlig faktisk, kan egentlig gi æren til Santiago. Han sa til meg, Knut, du burde jo ta oss og være med NM til høsten. Jeg husker da NM skulle være 8. oktober, den 2005, og så fikk han egentlig overtalt meg til det, og så kjørte jeg på mot NM 8. oktober 2005. Og da fikk jeg jo en andreplass i master og en tredjeplass i senior. Og da skulle, det var liksom meningen at jeg skulle bare være med en gang, bare sånn for å ha stått på scenen en gang. Men så var det jo noen feil jeg hadde gjort og noen ting. Så ble det jo da, så stilte jeg på nytt i 2007, og så 2008, 2009, 2011. Så jeg har jo stilt mye da, og bare hele tiden... egentlig prøvde å gjøre det bedre og gjøre mitt ting mer riktig og sånn, og har jo i og for seg vært helt hektet på det siden det. Og denne gangen så klaffet jo alt, så nå burde jeg jo si at nå klaffet alt, så nå er jeg ferdig. Så vi får se. Ja, føler du deg ferdig nå? Du kan si at det var jo mange som sa til meg nå at å få gidder å gå på diet når det er så usikkert, kanskje det blir avlig, så blir alt bortkastet. Men jeg synes det er akkurat like slitsomt å gå på diet som alle andre, men jeg synes det på en måte er morsomt å gå på diet, og jeg liker den der piningen, å ha det litt vondt og se at formen kommer i speil og sånn, så det er egentlig, jeg elsker på en måte det, så for meg, så hvis det hadde blitt avlyst, så hadde det på en måte, ja vel, da ble det avlyst, men jeg kom jo i god form, det var gøy det, og det er jo vanskelig å si at det er over. Jeg tror vel kanskje vi kan si det sånn at, la oss si at jeg ikke konkurrerer noe mer nå, så kommer jeg til å gjøre comeback garantert når jeg kommer i pluss 60-årsklassen. Det kan vi si. Men om det blir noe mer nå i NM neste år, eller da er jo EM til våren. Men det kommer litt an på hva Marte gjør også. Marte skal jo konkurrere til våren. Hvis det er på en måte en hvis det ser ut som det blir trygt og det blir konkurranse og sånn, så kjører hun på diet fra januar, og hun vil vel kanskje helst at jeg ikke skal stille, at jeg skal backe hun, mente det ble så
så slø så jeg var fall jeg var hun mente hvert fall at vi var konkurrerte sammen i samme konkurranse. Hun skulle ikke ha meg som backstage coach når jeg skal konkurrere selv. Det i hvert fall enig om, så vi må ha med noen andre. Så men jeg har vel egentlig det siste jeg sa til Marte nå jeg dro til Trondheim nå er at jeg kommer hvert fall til å gå på en sånn sympatidiet til vår. Så får vi se om jeg blir med EM eller ikke. Ja. Kan jeg bare nevne deg, det de som ikke vet, Marte som kjæresten din og din blivende hustru, hun jo proff i body fitness. Ja. Så hun skal konkurrere nå til våren. Det er det som er målet hennes, ja. Mm. Ja. Hun har hatt det som målet. Vi konkurrerte jo sammen, da vi fant jo konkurranse, det både var proff body fitness og bodybuilding i fjor. Som jeg var med på 4 konkurranser i fjor og gikk på diet i 7 måneder, så denne gangen fikk jeg bare diet i 7 uker, så det har vært mye enklere nå da. Men hvordan funket det å gå på diet sammen? Ble det noen krasj, eller gikk det greit? Nei, altså det gikk veldig, veldig greit. Det var eneste var at Marte var jævla misfornøyd med oppfølgingen min når vi var i Kina. Men det var litt for at jeg ble helt syk også. Men det er klart at det gikk ikke noe sånn veldig energisk siste uka, det skal jeg innrømme. Og man trenger jo på en måte backstage, så trenger man noen som hoppe litt rundt den og er veldig energisk, og da, det er ikke meg da, nei. Jeg klarer å være energisk rundt meg selv på scenen og sånn, men også stå og spinne rundt for andre, da klarte ikke egentlig, jeg klarte bare ikke å være sånn som jeg burde være. Jeg synes jo ikke det var så ille, men jeg vet at det finnes bedre coacher da, ja. For å si det sånn, er man i ordentlig form og skal konkurrere selv, så er man ikke i form til å være en bra coach. Nei. Men her hjemme og sånn og, med diet og nå var vi jo ikke samboere i fjor faktisk, vi var jo mye sammen, men vi bodde ikke sammen men den tiden vi var sammen, så funket det veldig bra med matlaging og sånn, og fin rutine på det, ja, det vil jeg si. Og nå i år har du fått hjelp til matlaging og sånt, eller tar du alt sånt selv? Nej, jeg vil si at jeg har jo fått litt hjelp til å få maten min til å smake bedre. Marta har vært flink til å hjelpe meg med grønnsakene først og fremst, og så har hun vært den som har satt veid opp og satt kyllingene om for oss begge to. Hun også kjører, altså vi kjører jo rimelig straight off-season, Marta også gjør det, hun har en plan hun følger. Sånn at vi er jo liksom en sånn rutine sammen her med maten, ja, så vi hjelper hverandre med, absolutt. Og det funker veldig bra. Men har du, eller når denne dieten, gjorde du noe som helst annerledes mot hva du har gjort tidligere, bortsett fra grønnsakerna? Eller kjører du bare din gamle oppskrift, den du vet fungerer? Ja, jeg har kjørt den gamle oppskriften, ja. Men det har jeg gjort. Men jeg kjørte kanskje enda, jeg måtte kjøre hardere da. Mm. Jeg er skikkelig gass helt på slutten. Da var jeg veldig, det er ikke ofte jeg har vært under 2000 kalorier, tror jeg, altså. Nei. Det var heftig. Da, det var tungt, men fram til det så var det liksom akkurat som det var for lett liksom, og det var en av grunnene at jeg skjønte at jeg ikke var i form, for jeg var jo ikke sliten, så faen, jeg bare kjente på det, alle hoppet rundt meg og sa jeg var så jævla bra, så tenkte jeg, faen, jeg er jo ikke sliten engang, hva som skjer, men når jeg giret om så ble jeg sliten, det skal jeg love deg, og da ble jeg også i form. Det må du, hvis ikke du blir sliten, så er du ikke kjørekart nok, mener jeg også. Nei, er det sant? Skal være drittsliten de siste 2-3 ukene, og det, ja, det ble jeg. Ja. Den oppskriften du nevner med 1 kilo kjøtt og 300 gram ris, om ikke jeg husker feil, så har vel du kjørt det nå i 12-13 år eller noe sånt? Ja, egentlig. Jeg kjører jo på en måte egentlig det året rundt, men når sånn off-season så kjører jeg jo sikkert en hamburger. Og ikke om dagen, så har jeg i hvert fall 3 uker, pluss litt cornflakes, og så kjører jeg ofte, når jeg er off-season, så kjører jeg den sweet chili-sausen med sukker i, mens jeg nå har kjørt zero-sauser og sånn, og så kjører jeg brødskiver til frokost og ostesmøver og sånn, på en måte på toppen av de tingene, da er alt som kommer på toppen, så det første jeg gjør er å ta bort brødskivene, ta bort sweet chili-sausen, ta bort de hamburgerne, og så... Og da begynner jeg å gå nedover, og så kutter jeg på risen når alle de andre på en måte ekstra ting er borte. En annen ting jeg har sett på noen sånne off-season-videoer da, du spiser ofte potetgull. Ja, og det er faktisk noe, jeg tror kanskje jeg kommer til å slutte med det faktisk, men jeg har, og det skal jeg forklare hvorfor om et øyeblikk, jeg har
hatt det sånn, ja, jeg har hatt det sånn at jeg spiser kylling og ris off-season, men jeg, jeg gidder ikke å skjære opp grønnsaker og ha grønnsaker på maten. Jeg har bare grønnsaker på det siste måltid som jeg lager på kvelden. Mm. Det tar meg ikke tid til det, og da er maten så drittkjedelig at jeg må ha potetgull ved siden av for å få i meg kylling. Men nå har jeg kjørt, og det, sånn har jeg gjort på diet, altså på diet så har jeg også ikke hatt grønnsaker, men da har jeg kuttet potetgullet, men det har vært veldig tungt å spise, men nå har jeg lagd den der grønnslagsblandingen som jeg har lært av Marte, som jeg bruker da på maten, også på de måltidene på dagen, og da har det vært mye lettere å få i seg den maten, og det har jeg tenkt å prøve å fortsette med, og på den måten at jeg kanskje kommer til å spise mye mindre potetgull off-season nå enn jeg har gjort før, men... Og så bare ha de grønnsakene som jeg har fått preppe på en måte som gjør at det er lettere å få i seg maten. Ja. Hmm. Og da kan jeg jo kanskje gjøre det sånn som Ole Christian Voggo, jeg har snakket en del med han og sånn, ikke nå i det siste, men i hvert fall tidligere, så poenget er at med en gang du spiser potetgull eller en hamburger og alle de tingene, altså, jeg blir jo ikke tjukk av det jeg, men da får jeg plass til mindre kylling og ris. Så hvis jeg nå kan kutte ut potetgull og spise grønnsaker i stedet for å få i maten, så kan jeg kanskje gå opp til 1,1 kilo kjøtt om dagen da, og på den måten kanskje bygge mer muskler for eksempel da, ikke sant? Mm. For det går jo med en gang du spiser andre ting og tar en proteinsjokolade, så går det på bekostning, det er som mat, det er matematikk, og hvis du spiser for mye dritt, så får du plass til mindre riktig mat, det er jo det funker veldig fint liksom. Mm. Men sliter du sånn off-season med å få i deg den maten du skal? Er det så at du går stappmett hele dagen, ja, liksom? Jeg synes det er vanskelig og jeg synes det er vanskelig, altså det er lettere på en måte å spise 1 kilo kjøtt når jeg er på diet enn ellers, og det er jo fordi at man tar seg litt sånne små friheter, og da det blir fullt, og da, jeg synes det er tungt, og det hender jo ofte, hvis jeg skal være ærlig nok til å innrømme det, at jeg ikke har fått spist opp maten min, og at jeg på en måte har spist andre ting i stedet. Jeg prøver å unngå det selvfølgelig, men det skjer det, og at jeg spiser for mye potetgull og for lite kylling og ris liksom, eller at jeg rett og slett er så dritt av den kylling og risen at jeg tar en ostesmørbrød i stedet. Så jeg på en måte har kommet et steg videre med maten min nå, sånn avansert med seg. Jeg tror jeg kommer til å klare å spise enda bedre off-season nå, på grunn av de krydderne og de grønnsaksblandingene som jeg har fått lært meg nå siste halvåret. Mm. Men har du som målsetning å prøve å legge på deg mer muskler? Noen ganger, men det er klart at jeg så noen som kommenterte en eller annen bygge på min alder, og sa at herregud, du er bra liksom, men du har jo ikke blitt noe bedre de siste årene, og da skrev jeg under bildet, men herregud, mannen er snart 60, du må, liksom, han bør jo være, man må være fornøyd bare man klarer å holde der man er, og det er jo litt der jeg er kanskje også, at jeg har vel ikke noen store forhåpninger å legge på meg mye, men innemellom så håper man jo kanskje litt på det, men jeg er egentlig fornøyd bare jeg beholder den muskelmassa jeg har og ikke går ned da. Men jeg må jo jobbe med, men jeg må jo spise masse mat og sånt, bare for å beholde det jeg har. Mm. Helt sikkert, så... Og selv om jeg... Jeg har fortsatt like mye muskelmasse som jeg hadde når jeg... Ja, det har jo... Fra jeg var 40 til jeg var 48, så la jeg på meg 8 kilo muskler. Og den... Og det var, da var jeg på mitt største, på en måte. Og der er jeg fortsatt. Jeg er sånn... Hvis du sammenligner med på en måte form og sånn, så er jeg like stor nå som jeg var 48 år, og det, så jeg har ikke egentlig, jeg tror ikke jeg har vokst noe særlig siden jeg er 48, det har jeg ikke. Ja. Du ligger på cirka 110 off-season nånstans der, i god form? Jeg ligger ofte på 107, og så kan jeg være 110, så må jeg, da må jeg virkelig trøkke på mat, og det gjør jeg jo i perioden, og da må jeg ikke spise noe junk, ikke noe sukker og sånn, og så spiser helt 100% den kiloen vi snakker om, og sånn, så går jeg til 110 i relativt god form. Mm. Mm. Riktig. For å gå tilbake litt, du har jo også da konkurrert i friidrett, Bob blant annet, du var med og vant VM der, var du ikke det? Nei, jeg har ikke vinn i VM. I Bob så har jeg nummer 4 plass i VM. 4. plass i VM? Ja, og så har jeg vinnet i Norgesmesterskapet i Bob, og så har jeg en, hva var det for noe, jeg har
turneringen, men jeg er sjette plass i en World Cup. Ja. Mm. Og så har vi stille lengde. Du er jo en spretten kar. Ja, jeg har 3,52 stille lengde og Norge med sin stille lengde. Og det beholder du fortsatt? Du hopper jo faen langt som bare det fortsatt. Ja, ja, jeg har holdt det ved like. Så jeg er... Jeg har testet meg ut. Jeg har jo hoppet 3,50. Jeg har hopper... Ja, i fjor sommer så hoppet jeg 3,30. Og det er nok til å kanskje vinne NM faktisk, fortsatt. Så jeg vet ikke om jeg blir med på det, men i hvert fall så er... Jeg har mistet overraskende lite spenst, da, for det er klart at når man blir eldre, så... Men jeg var jo veldig god på 60 meter og 100 meter også. Det er jeg ikke lenger. Det er jeg ikke. Jeg har ikke testet at jeg har tatt tida, men det er bare merket at... Og så er det også sånn at de gangene som jeg har testet meg ut, så har jeg som regel fått en strekk i hamstringsen på en måte. Så det har jeg sluttet litt med. Mm. Og så har vi jo roing. Er du helt rå i? Du er vel Norgesmester der også? Ender med roing også. Mm, det gjorde jeg. Og det har begge to av sønnene mine gjort også på romaskin da. Ja, stemmer det. Men da er det... Sønnen min, ja. Men vi vant jo EM også. Ja, det er jo faktisk i fjor, 2019. Ja, faen, ja. Ja. Men du er god på korte distanser. Det er ikke noe lange distanser på deg. Nei, det er bare 500 meter. Jeg bare får lov å si det. Så når sønnen min vant EM i roing på romaskin, da, i februar i fjor, i København, da var jeg med, jeg også. Og vi var to sønner med, og jeg. Og da stilte jeg opp i vanlig senior EM i roing, blant alle aldersgrupper, og fikk 5. plass. Ikke sant. Og sønnen min fikk, han ene sønnen min fikk første, og han andre sønnen min fikk 6., tror jeg det var. Ja. Hadde du trent noe særlig for det i forkant? Det som skjedde var at jeg trente han yngste sønnen min opp, og vi holdt på å trene et år, eller egentlig lenger enn det, 2 år også, mot det meste, eller mot NM første. Han vant jo NM 2 uker etterpå, faktisk EM før NM. Men han, guttene, jeg har jo trent guttene mine veldig mye, og han yngste, han må jeg mase litt på. Men jeg merket det at for at han skulle, det var lettere å få han til å ta seg ut når jeg var med og rodde. Altså du skjønner, hvis jeg også ble sliten på en måte, ikke bare sto og hang over skulderen og skrek, men så, da begynte jeg å ro selv for å motivere han. Og så endte det opp med at jeg også var med selv da. Mm. Og det var jo veldig gøy faktisk. Jeg synes jo det var morsomt å klare en, jeg kunne jo godt helst hatt en 3. plass, men en 5. plass blant EM på romaskin er i vanlig senior, synes jeg var jækla bra egentlig. Ja, det er rått. Ja, og da var jeg 50 år, for å si det sånn. Ja, ikke sant. Og det var 500 meter, eller? Ja. Mm. Ja. Altså, faen. Det er grusomt. Det er så jævlig vondt. Ja, altså grunnen til at ikke vi har 500 meter på den konkurransen jeg arrangerer her hjemme, Andreas, vet du hva? Ja. Det kan ikke jeg være med på festen etterpå, for når jeg ror 500 meter så fort jeg kan, så blir jeg så sliten at jeg er sliten i mange timer etterpå, for du går gjennom en sånn anaerob vegg som gjør at du, jeg er utmattet i timesvis etterpå. Jeg blir helt fullstendig utslitt. Men 300 meter, da blir jeg også fullstendig utslitt akkurat der og da, men da har du ikke vært så lenge i den anaerobe delen, at da kommer du deg i løpet av 5-10 minutter kvarter, mens når du skal kjøre da 200 meter til, så er du ødelagt for resten av dagen, egentlig. Ja. Jeg husker nå på konkurranse vi hadde nå tidligere i høstes, da spurte du etter du hadde rodd om man kan ro til man dør. Ja, jeg ringte legen min og spørte om det gikk han å ro til man dør. Altså, for at jeg følte at jeg var trenet på dette greiene, så følte jeg du får sånn... Nei, men det er egentlig ganske mye verre å ro 500 enn 300, for du får... For når du klarer å presse deg de siste 200 meterne, ikke sant, det går jo unna på under 30 sekunder, så du har jo vondt, men da er du liksom så gira, men så når du da akkurat er ferdig å ro, så føler du at du får sånn kverningsfølelse. Så da, her, da får du sånn, så føler jeg at du holder på å dø. Så jeg lurte jo da på om det gikk an å ro seg hjelp, men han mente at ikke det gikk an da. Så det var bra da, for ellers så har jeg ikke lyst til å dø, det er jo helt sikkert. Det var morsomt om dagen, og alt er så bra, så det, jeg skal ikke dø for noe som helst. Ja, fy faen.
Vad med skador och sånt? Har du klart att hålla dig skadefri upp genom alla år? Jag har haft någon skador och jag hade faktiskt en skada nå. Jag var ju i Trondheim och körde jag har varit mycket i Trondheim då. Och så hade jag en sån väldigt hard ökt med en Daniel Dreyer. För 4 månader sedan och då fick jag lite grann ont i knä. Och den varte en par veckors tid. Jag var liksom nästan på väg att bli bra så skulle jag och Marte gå till Gaustatoppen. Och då blev den mycket värre. Så jag så sånn att jag har slitit med det ena knäet mitt helt fram till 3 veckor för VM då som jag inte har kunnat köra pressövningar så jag har sitter bara och kört leg extension lår curl dessa jenteövningar som jag kallar ja nej och butebilder och sånt. Men jag blev helt 100% bra i knä sån 2-3 veckor för VM och jag körde benen också i ja igår och knäet mitt är helt 100% bra nu. Men det är det längsta jag har varit skadad på så länge jag kan huske. Jag har ofta lite sånt vondt här och där men alltid sånt jag kan träna runt det. Mm. Men är du ja. Är du flink och på en måte om du känner av då knät för exempel, lår du värre då och köra övelser så gör ont att du är flink och höra på kroppen och så då så, som du säger träna runt det istället för. Ja, jag har varit väldigt flink till det. Men så var jag lite på grund av det med det VM och sånt så hade jag som hela tiden så testade jag ut det knäet mitt i benpress och sånt. Jag fick ju hela tiden sånt tillbakefall på det knäet plus att det var ju den här turen vi hade postat så väldigt att vi skulle omtrent gå om kapp till Gaustatoppen och då kände jag fick ont i bilen så ville jag inte ge mig då och det var egentligen jävla dumt. Jag skulle den dagen så skulle jag inte gå till Gaustatoppen. Det gjorde att det blev ganska långvarig den skaden. Så jag vet inte om det hade något att si. Nå vant jag så där samma rackar men det kan ändå att jag var lite tynnare i benen än jag plejer för jag inte hade fått kört pressövelse bara leg extension då de sista månaderna. Ja. Men du har aldrig haft någon avrivningar eller såna större skador? Ikke som jag vill snacka om någon. Okej. Ja, det är grejt. Men tränar du lika tungt fortsatt? För jag har ju sett dig köra böj med långt över 200 och jag har sett dig köra bänk med 170-180 kilo. Tränar du så tungt fortsatt? Jag slutade helt att träna tungt för 2 år sedan. Jag hade mitt sista tunga löft på klockan 5 på nyttårsaften för nå 2 år sedan, nå till nyttår. Då var jag hade den där upplägg med 300 kilo marklöft. Och jag tacka Gud för att det gick bra. Men det är det sista tunga löftet jag har gjort. Jag kör inte tung bänk längre och inte tung knäböj längre. Eller jag är uppe på 200 i knäböj inemellan, men väldigt kontrollerat och sån och som generellt så kör jag mycket mycket lättare än förr. Jag är livrädd för att avrivning. Før så kjørte jeg bare veldig mye sånn 6-10 rep på alt og ganske tungt og litt sånn juksekjøring. Nå, det nye tallet mitt nå at jeg kjører 16 rep. Kjører veldig mye 16 er greia nå. 16 rep er det nye. Det var det som var VM-oppskriften. Det var 16 rep. Og det, kom, så jeg, ja. Det kommer du fortsette med nå da? Ja, jeg kommer til å fortsette med det. Jeg kommer aldri mer til å kjøre tungt. Men jeg tror at bare sånn til de yngre og sånn, så tror jeg at jeg hadde ikke kommet dit jeg i dag hvis jeg ikke hadde kjørt tungt tidligere, men at nå må jeg prioritere å bare beholde den muskelmassa jeg har og ikke bli skadet. Og derfor så kjører jeg ikke tungt, men den nye teorien blant de fleste byggere, også de unge byggerne, er at de kjører veldig mye sånn fokus på å få kontakt og ikke så tungt uansett. Mm. Det är sant det. På tal om den marklyften, 300 marklyft, det var ju ett mål du satte dig för, ja det var många många år sedan och du prövde flera gånger men du klarte det inte, men så till slut klarte du. Och det samma nog med VM, du prövde sjätte gången så gick det. Just det med målsättning, det är en ting som alltid har vad ska jag säga, motiverat mig med dig och som jag ser upp väldigt till dig. Du sätter dig mål och du lägger en plan och så genomför du. Har du alltid varit sån med allting vad det än gäller, träning, livet generellt? Ja, det vill jag kanske säga att jag känner att ja,
Det, jeg fortalte vel en historie når du intervjuet meg for en 3 år siden om akkurat det med hvordan jeg lærte det egentlig av først og fremst av min mor. Jeg vil jo si det sånn at av moren og faren min så var jo faren min som var den mest talentfulle personen både i idrett og skolemessig, veldig sånn skoleflink, men litt lat, mens mora mi var ikke så smart, men endte likevel opp med de beste karakterene fordi hun var veldig sånn målrettet og jobba. Og jeg fortalte jo den historien den gangen, hvordan når jeg begynte på skolen og ikke kunne lese og skrive, og jeg da gikk ut førsteklasse og kunne fortsatt ikke lese og skrive, og da, når, og da satt vi oss ned, mora mi sa, fikk meg jo da til å lære meg til å lese og sette meg ned og gjøre lekser, og så trene på å lese og skrive da hele den sommerferien mellom første og andre klasse. Og da lærte jeg å lese og skrive den sommeren med å jobbe hver eneste dag, 7 dager i uka med det. Og så jeg føler at jeg har det litt fra mora med det der med å sette seg mål, lage en plan, og så ikke gi opp før du på en måte har nådd målet. Og jeg har hatt mange forskjellige mål på mange forskjellige ting i livet som jeg har måttet jobbe hardt for. Og da er jo liksom, akkurat som det med den leseskrivet, altså det var hver dag. Og det er jo det som gjelder i den idretten vi driver, og andre ting også når man har drivet firma. Så det er kontinuiteten som gjelder. Altså. Det er den der hver dag. Gjøre det hver dag. Og så går man sakte, men sikkert fremover. Og så til slutt så når man målet sitt. Jeg synes jeg har vært god på det. Og det er de som er gode på det som kommer langt. Noen kommer ganske langt på et talent og sånn, men det er kontinuiteten som vinner til slutt. Hva har du tips til de som sliter med å det er jo mange som setter seg mål, ikke sant, og er flinke til å begynne med, men så detter de av etter hvert. Har du noen tips å gi? Ja, det har jeg absolutt. Jeg synes det viktigste er kanskje ikke sette seg for store mål med en gang. Og så også sånn treningsmessig, det er veldig mange som skal begynne å trene, og så skal de trene hver dag med en gang. Altså jeg synes kanskje det er lurt å begynne å trene 2 eller 3 ganger i uka, og prøve å tenke seg gjennom hva som er gjennomførbart med den livssituasjonen man er. For det er jo så, altså jeg mener at jeg er veldig opptatt av å holde det jeg lover overfor alle i for seg, men i hvert fall overfor meg selv. Så hvis jeg sier at jeg skal gå til den toppen her borte 2 ganger i uka, og så sier jeg det liksom høyt til meg selv, inspirert, nå skal du gå til den toppen 2 ganger i uka, så gjør jeg det, men jeg prøver å ikke si at jeg skal gå til den toppen 5 ganger i uka, når jeg kanskje ikke kommer til å få til det. Og det samme, nå skal jeg begynne å trene, jeg begynner å trene hele kroppen 2 ganger i uka, og så begynner med det, jeg ikke skal begynne med å trene så veldig mye, og følge en sånn sinnssyk dietplan. Det er så mange ganger jeg er ikke noe sånn at jeg driver noe sånn coaching og sånn, men det er veldig mange som spør meg om å sette opp planer og sånn, og det har jeg gjort som regel gratis. Det har jeg sluttet med, ikke fordi at jeg trenger de pengene, men fordi at jeg vet at hvis folk betaler meg for å sette opp en plan, så er det egentlig mye større sjanse at de følger den hvis de bare har fått den slengt etter seg. Jeg aner ikke hvor mange sånne kostplaner jeg har satt opp, men man får ikke følge det i uke engang. Og de skal liksom ha sånn og sånn, hvis du setter opp sånn og sånn, så kommer jeg til å følge det. Ja, vel, fint, men jeg tror nesten ikke jeg har opplevd at noen har følt det. Det er bare 1 uke, så er de ute. Og derfor sånn som de planene jeg setter opp nå på legekontoret og sånn også, så er det, jeg lar ikke være for ekstremt. Vi begynner rolig, og så trapper vi det oppover. Og det er sånn de må gjøre med trening også, ikke sette seg litt lave mål, rett og slett, og komme inn i rutinene, og så gjøre det tøffere etter hvert. Ikke begynne for tøft. Den feilen gjør veldig, veldig mange. Veldig gode tips. Veldig gode tips. Vi har vært på i nesten en time her nå. Ja, tida går. Ja, tida går veldig fort. Så jeg tror vi tar og avslutter det, rett og slett. Er det gullmedaljen? Ja, det er gullmedaljen. Fy faen. Du er verdensmester, Knut. Verdensmester. Fy faen. Det er så rått. Jeg ble så glad når jeg så det. Jeg ble så jævla glad. Om det er noen som fortjener det, så er det deg. Takk skal du ha, Andreas. Og du har vært en inspirasjon hele veien, for jeg møtte deg første gangen i Sandefjord. Ja, det er jo over 15 år siden. Så takk skal du ha. Og takk til alle andre som har følt med og kommet med positive kommentarer, og alle gratulasjoner og sånt som jeg har fått. Jeg har fått over 2000 meldinger etter VM om gratulasjoner, og det har vært mye meldinger underveis under oppkjøring og sånn, og det er sånne ting som motiverer. Og motivasjon, det er jo det som er alfa og omega på alt. Hvis man ikke har motivasjon, det er motivasjon, inspirasjon,
som gjør at man orker ting. Det er så mye energi i inspirasjon fra andre positive mennesker. Det betyr alt. Om det er noen som vil følge deg på Instagram, for eksempel, hva er Instagram-kontoen din da? Det er Knut Øynes, eller Øynes, tror jeg, med O. Øynes, ja. Knut Øynes. Ja. Det er Instagram-story hver dag, og så legger vi ut litt bilder etter hvert også. Så der får man se, jeg legger ut en del sånn om hva jeg spiser og litt fra trening og sånn, ja. Ja, det må vi nevne, den storyen din på Instagram, den er gull. Ja. Jeg ler så godt, du har så mye morsomt der. Jo, takk, ja. Det er kjedelig, men det er litt sånn, i hvert fall så jeg vil jo også vise folk at jeg driver med noe annet enn å bare trene, da. Ikke sant. Nei, men supert, Knut. Takk for i dag. Ja, takk skal du ha, Andreas. Du er en positiv fyr med en fin, positiv utstråling. Det er sånne mennesker vi liker. Tusen takk. Vi ses på NM om en uke. Ja, takk skal du ha. Vi ses. Ha det bra. Ha det.